Hei sånn alle sammen, og velkommen til det som endelig da rett og slett styrkerommet mitt, og en liten, det ikke en house tour, men det en styrkeromstour av styrkerommet. Som dere ser, i rosa, på plass. Til å starte med da, så kan vi jo fortelle at rommet har fått navnet Work in Progress, som sier seg litt selv. Her jobber vi alltid om å bli bedre. Og det her jo da et styrkerom som rett og slett laget av Abilica, som har stått for alt utstyret. Så jeg og Pernille har mart, og så har Abilica kommet og hjulpet til med alt annet. Så det jo en glede å nå kunne vise dere det styrkerommet her. Så jeg tenker at, som dere ser da, her så kommer vi inn, rett og slett inn døra fra inngangen. Her har vi jo satt fra oss på noen sko, så jeg liksom sånn, tar av seg skoen. Så kommer man inn da, til her hvor egentlig alt foregår. Vi kan jo starte her, hvor du ser at vi har, her har jo jeg litt styrkeprogram da, så en liten jukselapp som morfar har sendt, men den kan vi jo gjemme litt da, sånn at ikke dere får se absolutt alt. Dere skal få noen tips, men ikke absolutt alt, så den legger vi der. Men her i hvert fall da, alt av vekte, det klart, vi har jo en vekt her som 30 kilo. Men så tungt løfter jo ikke jeg. Den der mer for syns skyld. Men alt henger her, alt strukturert. Du har liksom vektvesta. Her har vi alt av strikk i alle forskjellige, rett og slett, motstander. Her har vi, hvis man skal løfte litt tyngre, så har man belter. Vi har balansepute, vi har kettlebells, vi har medisinballene som blir brukt hyppig. Og så kommer vi over til egentlig multiapparatet, og det apparatet som jeg desidert bruker mest. Og det jo det apparatet her. Dette et apparat som kan ta absolutt alt. Skulle si, jeg kan forklare. Du har jo her, kan jo ta alt av knæbøy, sånne ting. Vi har en benk her, så vi kan jo også ta alt av benkpress, bruk benken mye. I tillegg til det, så har vi jo, hvis vi løfter av den her, så har vi jo å flytte benken litt, men trenger ikke å flytte den. Så har vi jo faktisk et apparat her hvor vi kan ta hang-ups. Dette er jo et apparat som ganske solid, så jeg har liksom alt av vekten på siden her, som gjør at du veldig enkelt kan bare putte dem på når du trenger dem. Og i tillegg til det da, så er det jo det å ha et speil. Det jo en ganske stor fordel, så speilet liksom på plass. Jeg føler at det her den delen jeg desidert bruker mest tid på. Det litt sånn når jeg har en styrkeøkt som jeg varer jo gjerne en halvtimes tid. Og da det jo rett og slett stort sett å holde på inni her. I tillegg til det her da, så har jeg jo faktisk et dipsapparat her, som gjør at jeg kan ta dips. I tillegg da, så alt foregår egentlig her da. Og så går vi da over, og jeg kan forklare litt mer om hvilke typiske øvelser som jeg kjører litt etterpå. Men så litt over til den delen som jeg egentlig bruker mest som en form for oppvarming. Da har du jo den her, som rett og slett en romaskin. Så den her bruker jeg jo mye til oppvarming. Og alle har jo sett en romaskin før. Ganske simpel, vanlig, helt plain og god romaskin. Og den gjør jo absolutt jobben til oppvarming. Og så som dere ser da, så jo alt det her, det jo nøye planlagt av Abilica, noe som veldig greit. Og det jo at det her alt på en måte, hva skal jeg si? Dere ser hvor ryddig det blir. Det liksom ikke, vi har ikke puttet det fullt med utstyr, vi har ganske lite utstyr. Samtidig som det her bare kan settes bort, sånn at den her tar jo veldig lite plass når den står sånn som den her. Og så i kroken, favorittapparatet, eller litt utifra hvordan du ser det da. Men elsk hatforhold til stakemaskinen min. Så den her jo XC Classic 2000, den her har jeg jo brukt mange, mange timer på. Og en veldig typisk, det et veldig typisk apparat som jeg rett og slett varmer opp på. Og gjerne da en økt kan bestå av kanskje en 45 minutter på den her stakemaskinen til å starte med. Før vi da går over til å kjøre type styrke på det apparatet her. Ja, og så har du jo her da, som er matta. Nå ser jeg at jeg har vært uforsiktig når jeg har mart, så jeg har jo klart å søla litt på den, men matta gjør noe samme jobben. Og da har man jo både her,
har man jo masse plass til å kjøre alt av mageøvelser som sit-ups, planken og ikke minst alt av sånne mage-ryggøvelser som vi bruker å kjøre, da, som selvfølgelig sikkert 80%, 75% av all styrketreninger som jeg kjører. Så det klart, jeg bruker noen timer på styrkerommet her, og da det veldig greit at det ordentlig, og at det har de apparatene jeg trenger, samtidig som dere ser da, at det er ikke proppet fullt med masse apparat. Det har liksom egentlig et hovedapparat som det her, og det der jeg gjør det meste av styrketrening. Så derfor, og den planen som dere ser, at man liksom har en liten plan på hvordan man setter opp styrkeøkta, rett og slett for å kunne få optimalisert, og sånn at man får brukt tiden sin best mulig når man først på styrkerommet. Så det så ikke rett og slett, det sånn house, eller styrkeromstårn ser ut. Det ikke mer komplisert enn det, samtidig som jeg sier at det har blitt veldig, veldig fint da. Jeg liker jo spesielt den detaljen her, altså alt som rosa feller jo i smak til meg. Så det var klart når spørsmålet om hvordan farge det skulle være, så trengte jeg ikke engang å stille spørsmålet. Så det liker jeg jo at vi har kommet dit, at jeg liker kun ting dersom det rosa. Så da vet dere det, og utover det da, så det rett og slett, ja, det her er et rom jeg bruker mellom 2 til 4 ganger i uka, tenker jeg, sånn i snitt gjennom året. Litt mer på sommeren kanskje enn på vinteren, men gjerne da treningsøkte som varer cirka en halvtime. Så da har dere sett det, det er ganske lite enkelt, men samtidig fylt med veldig mye, og her blir man sterk hvis man vil, og det det viktigste. Så jeg håper dere synes det i hvert fall er like fint som jeg synes. Jeg veldig strålende fornøyd. Så jeg skal bare komme i gang med økt, og så får vi satse på at man blir sterkere. Det håper jeg jo, det tror jeg jo. Og igjen, ved veldig god hjelp av Billika, som har ordnet både alt av utstyr, og som har hjulpet oss og rett og slett planlagt hvordan alt skal se ut. Så godt fornøyd, og nå kan jeg rett og slett bare trene i vei.